Da skal vi over på gratinering. De grønnsakene som gjerne blir veldig mye brukt til gratinering, forutenom potet, gjerne blomkål og brokkoli. Disse kan jo gratineres enten hele, som en ganske klassisk metode, eller så kan de gjøres slik vi skal gjøre i dag. Da har vi brokkoli, som vi har i små, fine buketter, blansjert i saltet vann. Så skal vi ta oss og blande disse her med bechamel. Bechamel jo det man kaller hvit saus. Det lages jo med en smør og meljevning. Smelte smør, ha i mel, på med melk, koke opp til en tjukk saus. Det viktig når vi skal lage en gratineringssaus at han tjukk. Det skal ikke være en saus som til fiskeboller, den skal være ganske mye tjukkere enn dette her. Man kan tilsette ost i sausen. Da får man jo det man kaller en morning saus. Eller så kan man ha ost på toppen, det som vi skal gjøre nå. Så da tar Alex litt brokkoli, og rett og slett bare blander i bechamelen. Og her er det viktig at man ikke generer seg. Det skal være godt med saus, for det skal være litt fett og godt. Det er sånn det skal være originalt. Som du ser så er sausen Alex har laget ganske tjukk, og det helt perfekt. For når den her blir varm, så vil den bli litt løsere. Så da vil den uansett flyte bittelitt utover. Det er veldig vanlig å servere det i en skål, og gjerne ikke rett på tallerken, for da blir det stygt. Så vi kommer til å servere den i denne skålen. Smake til med litt salt og pepper, det alltid viktig. Så det bare å ha i forma. Om denne her skal varmebehandles, så kan man gjøre det på to måter. Enten å ha den i en salamander, der man har litt god høyde på den, slik at den ikke får alt for intens varme. Eller man kan ha den i ovnen på ca. 200 grader, til osten som vi har på toppen smeltet og blitt fin og gyllen. Da går den i ovnen. Da har den gratinerte brokkolin kommet ut av ovnen. Han var gjennomvarm, men det jeg gjorde, jeg hadde den litt i salamanderen for at jeg skulle få en litt mer farge på toppen. For de av dere som ikke vet hva en salamander så jo det storkjøkkenversjonen av grillelementet som i toppen av stekeovnen hjemme. Der har vi en egen variant på kokkesiden. Så da resultatet slik.